Hei, jeg heter Unn. Dette er del 2 av filmen om hvordan du syr en liten pandaveske. I forrige film så klippet jeg ut og forberedte alle bitene, og nå er det endelig på tide å begynne å sy. Det første jeg har gjort her, er funnet fram skummet til hovedpanelet, altså fram- og bakpanelet. Og så nå holder jeg på å feste den ene stoffbiten, som da blir kalt øvre frontpanel når du har delt fram- og bakside. Den bruker jeg da å sy fast i skummet. Det er ikke noe lim på det skummet jeg bruker. Hvis du har skum med lim, så trenger du selvfølgelig ikke å sy her. Viktig å passe på at stoffet ligger glatt oppå skummet. Så bare juster klypene litt. Når jeg styrer den fast nå, så bruker jeg en smal zigzagsøm. Da får jeg sikret enden av stoffet, altså mot rakning, samtidig som at jeg får festet den. Når du har festet begge stoffbitene her, så kan du legge over det du skal ha av skinn eller skai under. Her begynner jeg nede i hjørnene. Du kan selvfølgelig også lage pandaveske uten delt frem- og bakpanel. Da bruker du denne store mønsterbiten, som du nå har klippet fôret til på denne veska, til å lage hele biter med stoff utenpå også. Mønsterbitene til delt frontpanel er laget sånn at det blir en overlapp mellom der det er stoff her nå og der det er skinn. Når du skal sy etterpå nå, så tråkler du rundt sidene og langs bunnen. Og den der svingen nederst, der syr du med ganske lange sting. Før jeg syr nå, så sjekker jeg at spissene er ca. like høy. Noen ganger så er den jo litt lengre i tuppen, sånn som den er her til høyre, men det har ikke så mye å si. Det viktigste er at de er på samme høyde 1 centimeter inn fra kanten, fordi det er der du kommer til å sy. Her har jeg sydd rundt. Som du ser så har jeg startet og stoppet på en av sidene, altså som kommer til å forsvinne i sømmene uansett. Her finner jeg frem veskeankerne. Så nå legger jeg dem sånn at de sidene som har litt sånn feil eller skader på seg, og det kan jo gjerne skje på skinn, de ligger mot meg nå, for det blir vrangsida, eller baksida. Så tar jeg dobbeltsidig teip, og putter på fra bunnen og et stykke oppover. Nå vil det vise at jeg synes de teipbitene her ble litt lang, så jeg klippet dem litt igjen etterpå. Litt sånn nøye altså. Men jeg gjorde noe der. Der. Og så tar du firkantringene dine. Åpner litt av teipen. Dreier på en ring. Hvis ringen har en skjøt, så er det lurt at du skjuler den i bretten her nå. Sånn. Så limer du fast den biten du brettet ned. Grunnen til at teipen er litt lengre enn nødvendig her nedover, mot bunnen av veskeankeret,
det er at du bruker den etterpå til å sette den på fram- og bakpanelet, sånn at den henger fast litt før du syr den fast. Du kan jo enten bruke en linjal for å sjekke at bitene dine er like lang, eller så kan du bare sammenligne dem sånn som jeg gjør nå. Så justerer jeg litt hvis den ene ble litt høyere enn den andre. Og sånn. Når jeg bruker nitter på væskeanker, så pleier jeg å ta høl i ankeret før jeg setter fast på frem- og bakpanelet. Du kan også bare sette fast nå, eller lime det fast med teipen her, og så ta høl gjennom alle lagene samtidig. Men jeg synes det er enklere å ta høl i ankeret først, og så heller ta høl gjennom det hølet på panelet etterpå. Det jeg passer på når jeg fester nittene, lager hølet her, er at nittene kommer på høyde med der sømmen stopper og slutter, eller høyere. Hvis nittene plasseres lavere enn der sømmen stopper og slutter, så når du bruker væska, så kommer belastningen når du drar i håndtakene, hvis du åpner væska for eksempel, da kommer all belastningen på sømmen. Hvis du har nitter høyere enn der sømmen starter og slutter, eller på høyde med den, så kommer belastningen hovedsakelig på nittene. De er ganske sterke. Så det anbefaler jeg. Hvis du ikke bruker nitter, så vil jo en søm på tvers under firkantringen gjøre samme nytta. Når det gjelder plassering av væskeanker, så er det litt sånn smakssak hvor du vil ha dem. Det viktigste er jo at de er plassert på samme sted på begge sidene av væska. På de små pandaene så bruker jeg å plassere bunnen av ankeret 15 cm opp fra bunnen av væska. Den linjalen er 15 cm bred. Og så setter jeg midten av bunnen av ankeret 7,5 cm inn fra siden. Da er jeg klar til å sette på nitter snart. Nå begynte jeg å mistenke her at de nittene her kanskje var feilmerket. De skulle egentlig være 10 mm høy. De ser kortere ut, men nå prøver jeg likevel. Tar jeg høl igjennom det hølet jeg har satt fra før, og så gjennom skummet og stoffet under. Plasserer nitta sånn. Og konstaterer at den er for kort. Det går ikke. Denne posen var nok feilmerket. Der har jeg funnet en annen, nå hadde ikke jeg riktig lengde i gullfarge, men du kan bruke topper av en type og stanga på en annen en. Så det jeg gjør nå, er at jeg putter gjennom en lengre halvdel i en annen farge på baksiden her. Og så bruker jeg gullkoppen oppå toppen. Så det gikk fint. Det finnes enkle verktøy til å slå inn nitter med også, så du kan gjerne få kjøpt i sånne sett sammen med nittene. Jeg bruker knappepressa mi, for jeg har skaffet meg innsatser til nitter da, som passer til den størrelsen jeg liker å bruke. Glemte jeg tydeligvis et øyeblikk hvor kameraet var. Det er uvant å jobbe med armene sånn strekt ut, som jeg gjør når jeg filmer her.
Da er jeg klar for å sy fast ankerne. Det som kan skje er at bakenden av trykkfoten på symaskinen, den er gjerne litt lang, sant? Og da kan den ringen lett komme i veien når du skal sy. Hvis det skjer, så kan du starte nederst på ankeret og sy opp til hver side. Det har jeg gjort her. Du ser det er en del løse tråder nederst. Startet nederst og sydd opp til hver side. Fordi foran på trykkfoten er gjerne kortere enn bak. Som du ser, så har jeg ikke sydd så mye fram og tilbake for å feste trådene her, og det er litt på grunn av at det er skinn som går i stykker hvis du holder på sånn. Og det er litt fordi at det ser finere ut hvis du ikke har så mye søm fram og tilbake, og særlig når du har startet og stoppet midt nedpå. Men jeg har latt det være igjen lange tråder når jeg startet og stoppet, og den tar jeg nå og fører til baksiden med en nål overalt her. Og så tar jeg og knyter dem på baksiden. Du kan også sy litt fram og tilbake selvfølgelig i skummet for å feste dem. Som dere ser, nittene er på høyde med sømmen, eller litt over. Når jeg da drar i ankerne her, så er det nittene som tar støyten, og ikke sømmen. Sidepanelene skal også sys fast i skum, eller hvis du har skum med lim, så bare limer du fast. Her også passer du på at materialet ligger glatt før du syr. Her skal jeg begynne å sy glidelåslomma i foret. Da har jeg funnet fram den lille biten som kalles panel til glidelåslomme. Og så har jeg tegnet et rektangel cirka midt på den. Det rektangelet skal være 1 centimeter høyt, og så skal det være så bredt at det passer til glidelåsen din, men det skal helst stoppe 2 centimeter eller mer fra hver kortside. På mønsterbiten så står det forslag til hvor du kan plassere det hen. Det viktigste er at det er høyt nok opp til at lomma ikke går nedenfor bunnen når den er ferdig. Plassert den nå, så fester jeg med noen knappenåler, og så skal jeg sy rundt hele den streken jeg har tegnet, så hele firkanten. Da er det viktig å sy så nøyaktig som du kan, og prøve å få skarpe hjørner. Her har jeg sydd rundt. Det jeg gjør da, er at jeg tegner en strek midt i rektangelet. Den streken kan stoppe ca. 1 centimeter fra kortsidene i rektangelet. Og derifra, fra der den stopper og starter, tegner du diagonale streker ut til hjørnene. Så klipper eller skjærer du langs streken. Så tar du i saks, klipper ut til hjørnene fra der streken slutter. Da må du prøve å klippe så nærme hjørnet som du kan, uten at du kutter over sømmen din. Jo mer nøyaktig du får til det her, jo finere blir det etterpå. Når du har klippet til alle hjørnene, så skal du putte denne biten gjennom hullet til baksiden. Før jeg gjør det, så bruker jeg å stryke kantene sånn som du ser nå. Da blir det litt lettere å få skarpe kanter etterpå. Stryker du alle endene av stoffet inn mot midten. Så putter du dette panelet gjennom hullet. Så skal du prøve å brette det så fint du kan ut på baksiden, og stryke det. Press det med strykejern til det blir flatt.
Og her ser du i kortsiden her at det krøller seg litt for meg. Det har ikke vært helt nøyaktig nok når jeg har sydd, men det er ikke verre enn at jeg klarer å stryke det ut. Når jeg snur her også, så ser du at det drar seg litt i kortendene. Det gjør det ikke hvis du har vært skikkelig nøye i hjørnene. Men her klarte jeg å stryke ut den krøllen som var, så det her er godkjent. Det neste jeg skal gjøre da, er å finne de 2 bitene som hører til glidelåslomme. Og så skal du sy fast glidelåsen i toppen av en av dem. Da ser du her glidelåsen liggende med rettsiden opp, og stoffet med rettsiden opp. Og her skal du sy nærme kanten, ikke nærme glidelåsen. Hvis du syr nærme glidelåsen, så kommer sømmen til å vises i åpningen av lomma etterpå. Så legger du den andre enden av glidelåsen oppå den andre biten, og da skal også rettsiden av glidelåsen være opp, og rettsiden av stoffet være opp. Passer du på at kantene på lommebitene ligger parallelt. Når begge lommebitene er sydd fast på glidelåsen, så presser du sømmen litt for å få flatene ut. Her kan du også korte inn glidelåsen. Du ser den er litt lang. Så der har jeg sydd på tvers av glidelåsen, litt nærmere lommebitene, og så klipper jeg av det som er ekstra her. Så tar jeg lighteren igjen, og smelter det stoffet i glidelåsen, sånn at det ikke skal rakne så lett. Det er fort gjort å tenne på litt for mye her da, så vær forsiktig. Nå henter du fram den delen av foret som du gjorde klar i stad, med høl til glidelåslommene. Så legger du den sånn at glidelåsen ligger fint inni hølet. Så pass på at den firkantet biten som heter panel for glidelåslomme, ligger på linje med de bitene som er selve lomma. Feste med litt nåler er lurt. Nå skal du sy rundt glidelåsen. Når du syr nå, så er det viktig at den biten der peker den veien den gjør. Og den andre biten av lomma skal peke nedover, sånn som den gjør nå. Da skal du sy rundt glidelåsen. Når du har sydd rundt glidelåsen, så snur du panelet. Og nå skal du brette den øverste delen ned. Da ser du at den øverste delen er jo litt kortere enn den nederste, og det er jo fordi at den ligger litt lenger opp. Så det du gjør nå, at du passer på at sidene er jevn. Du bruker å sette et par nåler her, så at det ikke flytter på seg etterpå når jeg flytter på biten. Så legger du resten av panelet unna. Og skjær dem sånn at de blir like lang.
Nå skal du sy sidene av lommene. Du skal ikke sy bunnen, bare sidene. Da bretter du unna hoveddelen her. Så syr du gjennom alle lagene på resten. Der har jeg sydd. Som dere ser, så er bunnen åpen. Legger du det panelet litt til sides, og så finner du fram det du trenger for å lage stikklomme. Det er altså de to bitene der. De legger du sånn at de har rettsidene mot hverandre, og så skal du sy dem sammen langs kanten øverst der. Og når du har sydd dem sammen, så skal du åpne, bli å stryke litt, så skal du legge dem sånn at de er med rettsida ut på begge sidene. Og så syr du en søm langs kanten av toppen. Så henter du det andre panelet som du ikke har laget lomme i allerede. Plasserer lomma oppå her. Så skal du tråkle fast den, nesten med litt klype eller nåler, og så skal du tråkle fast den langs sidene og bunnen. Nå er det opp til deg om du vil ha en stor lomme, eller om du har lyst til å dele den opp. Hvis du skal dele den i to, så markerer du midten bare, og så syr du en søm fra bunnen og opp til der lomma slutter. Det velger du selv hvordan du markerer, selvfølgelig. Jeg bruker bare noen nåler her for å vise hvor midten er. Så syr jeg etter dem og tar dem ut etter hvert. Sånn, da har du faktisk laget ferdig to panelbiter med lomme på. Her har jeg funnet frem det jeg trenger til glidelåspanelet. Skummet tar jeg litt senere. Her er da ytterstoffet mitt, jeg har fôr, og så har jeg glidelås. Og når du har et stormønstret ytterstoff som du skal prøve å matche opp, så pleier jeg å legge glidelåsen sånn som jeg vil at den skal bli. Så vipper jeg glidelåsen over ene biten av ytterstoffet, sånn at de ligger rett mot rett, og så tråkler jeg langs kanten. Så tar jeg en bit av fôr og legger sånn at rettsida til fôret er mot rettsida til ytterstoffet. Så klipser jeg fast her, sånn at det blir litt lettere å være nøye. Og nå kan du godt bytte fot på symaskinen, fordi den neste sømmen her nå, for å sy sammen glidelåsen og de to stoffene, den bør være nærmere glidelåsen. Her har jeg sydd sammen alle tre delene. Når du åpner nå, så får du litt inntrykk av hvordan det kommer til å bli. Nå bør du presse stoffene bort fra glidelåsen. Hvis du har brukt sky eller noe sånt øverst, som ytterstoff her, så må du bare fingerpresse. Nå har jeg jo bomull, så da kan jeg bruke strykejernet. Det er viktig at du også presser fôret vekk fra glidelåsen. Hvis ikke så kan du risikere at det henger seg fast til glidelåsen når du åpner og lukker veska. Hvis du ikke skal ha skum i glidelåspanelet, så tar du bare og syr en stikning nå langs glidelåsen før du fortsetter på andre siden. Jeg skal feste skum i denne veska. Da tar du og åpner opp, sånn at du ser baksiden av begge stoffene. Så plasserer du dobbeltsidig teip på sømmåndet til ytterstoffet. Det som er hvitt her. For etterpå nå så skal du plassere skummet så nærme den sømmen som du kan. Det som skjer hvis du ikke har skum i glidelåspanelet, er at du får en mykere topp i veska. Og det kan jo være at du ønsker av og til. Så er teipen på plass, så da skal jeg feste skummet. Så nærme altså den sømmen, så nærme glidelåsen som mulig da, for å si det sånn.
ble litt skjevt. Så da tar jeg den opp igjen og putter på nytt. Sånn, det er fornøyd. Så bretter du ytterstoffet over skummet, og sørger for at både ytterstoffet og fôret blir brettet bort fra glidelåsen. Så bruker jeg å sette på litt klyper. Dra litt til begge sidene, sånn at du får strekt det bort fra glidelåsen. Nå skal du sy en stikning etterpå langs glidelåsen, for å holde på plass stoffene og skummet. Her har jeg sydd en stikning. Du kan gjerne sy litt nærmere glidelåsen også, hvis du foretrekker det. Nå skal jeg gjenta det samme på andre siden. Jeg begynner med å tråkle på plass ytterstoffet. Og så passer jeg på at det ligger parallelt med den forrige biten. Så legger jeg på fôret. Fôret og ytterstoffet her også, rett mot rett. Klipser fast, og syr med glidelåsfot på maskinen, nærme glidelåsen. Her dro ikke jeg så godt i fôret når jeg klipset fast det fra den andre siden, så da tar jeg en runde på baksiden også og presser fôret, flytter på klipsene. Presser fôret vekk fra glidelåsen. Så syr jeg stikning på den siden også. Da tar jeg bare og klipper bort litt sånn overflødig skum som staker ut. Og så tar jeg også sikre endene på glidelåsen med en søm. Nå har du sett del 2 av pandaveskefilmen. Del 1 og 3 finner du på kanalen min, og link til symønsteret finner vi i sybeskrivelsen.